de rådene medietilsynet har til videregående elever, som til voksne og gamle for så vidt, det for det første å bare erkjenne, om vi skal si det sånn, at vi påvirkelige. Vi lar oss påvirke, og vi tror på ting som ikke nødvendigvis sant, hvis det passer det vi tidligere har trodd på. Så det å ha kritisk medieforståelse handler litt om å forstå vår egen svakhet som dyr, om man kan kalle det det. Men så det andre ting som går på sjekk URL, det en byline, det noen som har skrevet denne artiklen, hvis du søker om samme sak, finner du andre som har skrevet om det samme. Ja. Så det noen sånne strategier man må iverksette for å være sikker. Men hvis noen virkelig har lyst til å lure oss, så klarer de det. Og da det greit å ha en litt avventende holdning. Det vi vet om de store teknologigigantene som Facebook, Netflix, YouTube og så videre, at de kjemper om vår tid. Netflix, han som sjefen i Netflix, han sa jo at våre største konkurrenter det Facebook, YouTube og søvn. Så det viser jo at den kampen om vår oppmerksomhet og vår tid, den kjempesterk. Og da, det de gjør da, at de tilpasser innholdet sånn at det vanskelig for oss å gå ut igjen når vi har gått inn, for vi blir hektet. Vi skulle kanskje bare sjekke eller se en episode eller sjekke en ting, og så kommer det som heter autoplay, så kommer det neste, så blir du nysgjerrig, og så blir du dratt videre, og det som skulle ta 20 minutter, det tar plutselig 2 timer. Det var ikke det vi egentlig hadde tenkt å bruke tiden på. Det andre vi ser at algoritmene de belønner dramatisk innhold. Innhold som gjør at det skapes følelsesmessige reaksjoner hos oss. Avsky, sinne. Dette helt sånne basale reaksjoner som vi mennesker har, at vi kan reagere med veldig emosjonelt på ting. Og de nyhetssakene, eller filmene, eller artiklene på, la oss si, Facebook, de kommer høyere opp i feeden din. Og så vet vi jo det at for eksempel Snap, de har Strix. Der har du gitt noe til deg og meg som ikke vi har lyst til å miste. En helt verdiløs ting, egentlig. Men når du da har 140 eller 400 streaks med ikke bare én venn, men med 10, så blir det en stor oppgave i livet ditt som kanskje ikke det du egentlig har lyst til å bruke tiden på.